Hei, da er det tid for å begynne å bruke rekneark. Her ser du kanskje at det er kalk som jeg bruker, men alt det jeg skal gjøre nå, det er helt nøyaktig samme måten jeg gjør det på i de andre programmene med, så det spiller ingen rolle. Det jeg skal gjøre aller først nå, du ser kanskje at rutenettet her, delt inn av kolonne og rade, det er ganske små rute i, små celler som det heter. Så det første jeg skal gjøre, det er å zoome inn en del. Det er nede i høyre hjørne her. Slik. Så blir det en god del større, da ser jeg talen og teksten mye tydeligere. Og det er sjelden at jeg trenger mer, flere rader og kolonner enn jeg har her nå. Da er det sånn at disse ulike kolonnene bortover her, de har navn etter bokstavalfabetet. Så hvis jeg klikker helt øverst i kolonna, så merker jeg hele. Og du kan klikke mellom kolonnene her, og dra ut hvis du trenger mer plass, eller dra det sammen hvis du vil ha litt smalere. Og det samme med disse radene nedover her. De er nummerert, de kan du dra ut hvis du vil ha mye mer plass. Og skrive på. Sånn. Hver enkelt rute har jeg celle, og den har navn etter hva for kolonne står i, og hva for rad. Så den her for eksempel, kolonne B, rad 3, den har navnet B3. Denne cella har navnet C3. Og dere ser i ruta til venstre her oppe, så står det C3. Der vil til hver tid stå navnet på den cella som du har merket. Så jeg klikker her for eksempel, så endrer det seg til B2. Og det å vite navnet på cellene, det er ganske viktig etter hvert. Så skal vi begynne å rekne. Hvis du har merket en celle, så er det bare å begynne å skrive inn i. Du kan også dobbeltklikke, da kommer du inn i og kan skrive frem mot den, men det er ikke nødvendig å dobbeltklikke. Et par andre sånne kjappe, enkle, praktiske ting da, før vi begynner å rekne. Du kan bruke piltastene på tastaturet til å flytte frem og tilbake. Du kan bruke Enter-tasten, da går du en ned. Spesielt hvis du skriver noe i cella sånn, så er du ferdig å skrive. Trykker du Enter, så går du ut av cella og en ned. Hvis du skriver noe og trykker Tab-tasten, tabulator-tasten, den som er til venstre på tastaturet, så gjør du det samme, men en bort. Så hvis du skal fylle noe i mange celler bortover, så kan det være greit å bruke den. Hvis du vil slette noe i en celle, så kan du trykke Delete-tasten. Slette alt, OK. Sånn. Da skal vi begynne å rekne. Og da er det veldig lurt, hvis du er oppe samtidig som du ser på videoen nå, ha opp et rekneark samtidig selv, og så etter at jeg har gjort noe, sett videoen på pause, og så går du ned og gjør det selv. Så du gjør det samme som meg. Start her med 3, og for eksempel da 5, i to forskjellige celler. Så, nå er det 4 rekneark vi skal ha. Jeg skal vise deg pluss minus gangedele. Hvis jeg i den cella under her nå, vil plusse sammen disse to. Alle rekneoperasjoner i rekneark, skjer ved hjelp av formler. Det er ikke veldig avansert alle formlene, men alle starter med det samme tegnet, og det er et er-lik-tegn. Det finner du på tastaturet, er-lik, og det letteste da, det som er viktig når vi skal plusse opp 3 og 5 her, er at vi skal plusse opp innholdet i den cella her. Det er C4 da. Så jeg klikker en gang på den, og da kommer det navnet automatisk der. Du kan også skrive inn C4. Men det er mye lettere å klikke på da, synes jeg. Og så skriver du et plusstegn, finner på tastaturet, og så klikker på det den andre cella. Og når du har gjort det, så trykker du Enter. Da har du plusset sammen. Men du ser nå, når du ser merket den cella der, her oppe, så står C4 pluss C5. Eller er lik C4 pluss C5. Det er den formelen som står i den cellen her. Så det står ikke bare et 8-tall der, det står en formel. Det betyr at hvis et av disse tallene her blir forandret, for eksempel jeg endrer 3 til 4,
så vi skal automatisk da det 8-tallet endre seg til 9. Det er bare å prøve det. Skriver 4 der. Enter. Så blir den endret til 9. Så det er ikke fast 8. Det er innhold i de to snellene som blir plusset sammen eller summert. I den cellen her så vil jeg ta minusrekning. Og da tar jeg akkurat det samme. Jeg liker først. Ta for eksempel 4 minus 5 da kan jeg gjøre. Akkurat på samme måten. Minustegnet det er det samme som bindestrek på tastaturet. Og klikker på den andre og enter på samme måten. Da blir 4 minus 5, det er det samme som minus 1. Vil jeg gange opp tallet, multiplisere, begynne på akkurat samme måten, er lik, klikke på den ene, og gangetegnet det er stjernetasten. Den finner du ved siden av enter-tasten. Hold inne shift og trykk stjernetast. Det er altså gangetegn her. Og så klikker du på det du skal gange med. 4 ganger 5 er 20. Og akkurat på samme måte så er det deling, start med lik. 4 delt på 5, da er det skråstrek som er deletegnet på tastaturet. Sånn, det er 0,8. Så her har jeg brukt tallet 4 og 5, plusser det sammen der, minus der, ganger der og del der. Og igjen, hvis jeg forandrer et av disse her nå, for eksempel forandrer 4 til 2, da vil alle disse her rutene, disse cellene med formler i, de vil endre seg automatisk. 2 delt på 5 for eksempel, det er 0,4. Helt til slutt, det siste jeg skal vise i denne videoen her, det er å skrive en tekst. Da bare bruker jeg som eksempel å skrive subtraksjon over den cella der jeg tok minus. Og så skriver jeg divisjon over den cella der jeg delte, og multiplikasjon der. Sånn. Addisjon var der borte. Det er akkurat samme måten, ingen problem å skrive tekst. Det var det foreløpig. Flere ting kommer i andre videoer.